Lært meg líka forklara þetta rátt, hvis du hefur stundir. Til hygg. King James Biblian, hon verið kalla AV611. AV til Authorized Version. 1611 til þetta ári hon kom út. Og her hefur ég eina originala. Og et originalt 1611 Nýja Testamenti, the original 1611 King James New Testament, a photographic reproduction. Og jeg har vært i jøgnen her, og du har løyt etter munnen, at du kan sitte etter under kolonnen, til bare 2 komma av munnen. Og det som brøtt til stavsetting. Stavsettingen og enskund var ikke fastløst i 1611. Men mål er det samme. Årene, året er fylgjene er det samme, utan til at høre å rette feiler som printeren har gjort. Ja. Men den King James-bibelen vi har i det. Hun fra 1693. Men det vil si at det den endelige, her er teksteren endelige fastlaster. Og det Cambridge-teksteren som den rattere. Oxford, Lugisneck, men her det under 12 måneder. Altså teksten så fastlaster. Altså jeg har tverk King James Bibler, hentan her og en annor, en stør fra Cambridge, hentan ikke fra Cambridge. Men dette Cambridge-teksteren. Han fullkom, det allt lika, alltså akkurat lika, ongemonera. Men fra 1611 till 1703 är det bara stavsetting och onkur lydel ratting. Men det har inte brått texten eka. Det är, alltså, den bibeln som kom ut i 1611, det är den samma som är i 1703 och som är i det. Akkurat den samma. Hick, AV, Authorized Version, 1611. Det Arion kom ut, hon ville kalla til av 1611. Nu skal jeg vise deg nækka. Og i Deuteronomion 8:3 hette lærte jeg jar. Her stender et vers. Og han Eymjuk gjørte til, og løyvde til at hungra, og fødde til vi manna, som du kjentest oi, og heldur kjentu fedrar tøyner. At han måtte få til at vita, at mevur lever ikkje av brei øyna, men av kvarjun åre, som utgangur utur munni herrans lever mevur, hatta verse, alt at her det som jeg vil komme inn til. Deuteronomion 8:3, hatta versi her. Hatta versi citerar Jesus og i Matteus 4:4, ta i djevelen først her han. Så citerar Jesus citerar ikke au fullfudja. Han citerar rätt og han vet hva han snakkar om. Matteus 4:4. Men han svärar ju sig i skriva stendur, mävor skall icke liva brei i öjna, men av kvarjun åre som utgångur utur munne gods. Sär du? Fullfudja. Hatta hava Dal och Viktor bager allt verser som det men ui Lukas 4:4. Här mangla tör helten av versenun, Tøytur hefa tøyt, Alexandrist, Vesapapur. Lukas 4:4, her sama hending, og Jesus sier her, og King James. Og Jesus sverar i honum, sigandi, skriva stendur, at mevur skal ikkje liva brei i øyna, men av kvarjun åre gods. Men av kvarjun åre gods. Hinner hefa bara, altså Dalviktur hefa bara, at mevur skal ikkje liva brei i øyna, punktum. Men King James hefur, men av kvarjun åre gods. Det vil si at i Deuteronomion 8:3, Matteus 4:4 og Lukas 4:4 hever du samme verset sitera trutjaferer.
Og hvor dette verset er så viktig? Ja, men det er det som det sier. Mæver lever ikke av brei i øynene, men hver en lever mæver så av. Jo, hver en åre Guds. Og King James hever hvert år Guds. Hentan King James av 611, som er han som jeg har tått. Hon hever alt verset i Deuteronomy 8:3, Matteus 4:4 og Lukas 4:4. Sjålvande, det er som jeg har tått. Det er det som er her. Nå skal jeg vise deg. Hvis du hatt av verset er så rævlig sentralt om det, at Guds år er öll årene så gode. Ikke bare nøklund at vi kunne skjere hatt av vekk, og ikke farlig. Jeg hatt det nær nok, nå er det skal være av hverjon året Guds. Og til det som King James er. Til fullfølge. Nå skal jeg vise deg. Min stilet her, 611. Skal vise deg. Dette sa jo en mann forklare og gjør. Deuteronomy, la Deuteronomion 8:3, Matteus 4:4 og Lukas 4:4. 8 plus 4 er 12, plus 4 er 16. 3 plus 4 er 6, plus 4 er 11. Tan Bibelen som gjever hverjen året Guds gætur, som hever öll år Guds, som og i tommen kritiske versjon som er den kritiske versjon her som er nevnt trodde jeg for Bibelen hever hvert år vi og som viser til at hun elsker eller ja, hun omboer hvert år Guds, det er AV 611 skal si at det er så på en fremad at hun klotte, ikke så vel hver salmor er det og i salmonen som handlar mest om Guds år, det är annarkort år tutt, och för det älskar du tutt år, tunn lev, och lukar mig efter året tunnen, Om äver och herre tutt år, rundfest med äver tutt år, jag ser en enda att lära fullkomna, men tutt bo är överhandsbrott. Och för älskar jag lev tunna, hon är mot grundan att landa egen. Ja. I halde tunnar forskrifter Guds år, sagt du, og jeg vil fragta mer i tunnen bovun som jeg vil elska. Jeg løyde av tunnet år, ja, let tunnar miskunner koma øysen i et mer og herre, enn ta tunnar frelso, samsverande vi år tutt, sagt du. Få meg at skilja ved forskrifta tunna, styrk tu med sambarst året tunnen, Tunnar vittnesborer æsni er min list og min rådgjævar. Alt Guds år. Grundfest tutt år et tænara tunnun, og hver halvveis er givin til ætta tunn. Hette Solm 119. Ti er ein og hver som kjenner bøyblina iverhøver, han, skal jeg sija der, elskar Solm 119, og han veit det. Hvis du spyrst ein kvann som kjenner bøyblina, hver salmur, prøysa Guds året, så sier det, ja, til Solm 119, alder som han er. Tøyt året er satt fra byrjan, og hver øyne av tøynen rettvus og dæmon værer om æver. Mot hjärsta stender ui ærufrykt om tøyt år. My heart standeth in awe of thy word. Jeg fegnest iver tøyt år, ans og ans som finner miklan fang, til hva jeg har funnet miklan fang. Tøy med i allar tøyna forskrifter, vi vujan til allum tingun at vera rattar. Tøyt år er sera skurt, tøy elskar tøyn tænare tæ. Tøyt år er en lampa tja fautunmuinun, og et ljaus tja götumuinun. Halleluja. Hver søt er årtøyne smatjumuinun, ja søtari en honengur fyrir munnumuinun. Guds år er søt, tei er søt. Smakka vel, munch, ordelig, gobble, altså, så det fløyter etter du ganga skje, jeg skal si etter. Vi kvarjon skal, og en ungur med av å rønsa sin ve, vi er djeva gætur her til, samsverand vi år tutt. Wherewith shall a young man cleanse his way? By giving heed thereunto according to thy word. Det er det som stendur i King James, og det er det som stendur i her, skal jeg bare til å fortelle, tun spottar a lorstur.
Ja, du en spottare av Jesus, så kallar du en lorst. Då kan du bära täcka dig och flöjt jag vad du hälter. Men lojka fort vad du hälter. Nu ska du visa dig. Folk spotta och flänna och hålla till att er klickar vid hötten och att det inte fanns ju i vad hunden hade gjort. Jag ska bara visa dig. Tan solmeren som prysar Guds år, han över 126 vers. 126 vers. Så du, kjalt versdöjlingen, kapitladöjlingen, allt. Helt inte god har haft omkjönvisning här, det har han vurscht. Han har haft omkjön vid hverju verset, ötlun. Jag säger 146 vers. Hick. 146. Hvis vi dividerar 176 vid 11, och varst du så ofta att det gånger på IT? Nej, 176 vid 16. 16 upp i 176 gånger 11 färger. 1611. 1611. 1611. Bara fram och bangs. Så är det nästa. Hick. Antikrist, han hevur at tala til 666. 666 er tala fyrir fullkomleika. Så det er fullkomleika, eller fullkomnan. Tali 8 talar om nudja byrjan. Ta du hevur at ein rekki av sjei, forsetur du så atan at tala, så er det 8, men det er, altså, det är egentligen 8 tyder 8 morgon tjej. Du vet att du har tjej där, du har tjej tånar, du har tjej liter och tjej liter i alla bånen. Tjej är alla tjej tånar i litarskallan, i tånarskallan och så vidare. 8 är nudge början. Nudge är ävenlöjtje. Det är det. Nudge talar om ävenlöjkan. Och 5 talar om deja. Och Hitler hei 8. Och tal han ser personskort. Han har ju ett identifikationskort. Han ser identifikationstal var 555. Ta nästa som kommer på hans sen att det är antikrist. Han är den nästa att nå Hitler. Han vill säga han tar för att söka 666. Så som Jesus attor tjejndru så är det tjejndru tjejofjärs. Nuch början. Det är tusenare rutsch. Och så kommer även lösen att nå det. Så att du, vi ser ju ett system som går upp efter nutsch är även lösen. Nutsch. Även lösen. Hick. Lämna oss där. Holy Bible, King James 611. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nutsch. King James, 8, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1611. 8 plus 6 är 7, plus 8 är 8, plus 8 är 9. King James, Holy Bible, 1611. 9. King James Biblian är Guds eviga ord. Halleluja. Ja. Om över och herre tutt år är grundfest och i himne. Fyra och tre med natten så gärna så jag drömde något ting. Jag säger vid herren, jag säger vid kvart, jag säger herre, hevde något att säga mig speciellt. Så kan du geva mig också till drömmen. Det säger vi kvart, det är något som vi säger så snart till dagligt. Men det här kvällde, eller det här natten, har drömt i tre ting. Och det här hade allt vi gått så året att göra. Jag drömde det här att jag var av listaskola och jag skulle göra på listar lite. Och jag gjorde mynter av golven, stora mynter. Och det här, jag malade bara skriftstö. Och det här skulle dömas av dem som hade herradöme valt det här.
så var det av med der. Tu talte ikke årene som stod av her. Det sa du til at her damer kan slett ikke. Vi vil at du skal bruke en ære tøying. Du skal bruke en ære versjon, sa du deg. Det talte ikke årene som stod av her. Og så hørte jeg bare en rød som sier, ikke snakk om disse tølene. Glem disse tølene. Ikke snakk om tølene. Og det sa jeg først at det er akkurat vi å gjøre vi versdøylingene. At Satan tåler ikke versdøylingene. Og sørst du, hikker du etter moderne om Bibelen, så sørst du til at versen ikke døylet sånn at du sørst 8 vers 4 og annet etter. Verstølene fer inn i teksten. Det sånne paragrafstrykker så versen her. Og så teksten bare akkurat som en annen bøk og sånn tølen inn i alle stedene. Det sørst du. At jeg tror det du ikke nødvendigvis til Dalsbibel. Det var noe som sa i drømmen om. Men så tar jeg ut til at jeg vakna jeg. Så høyre jeg en rød, bare tar jeg litt her. Og så høyre jeg en rød, sier vi med atter. Med en var verken. Ikke snakke om disse tølene. Ikke snakke om disse tølene. Og så ganger en døver, eller tvær, det vil si at jeg hukte ut av netten noen, så sykker jeg en mann forklare det her om tølene. Han snakker om det her. Hetta 611 og det her. Tan salmeren i Bibelen som handler mest om å prøyse Guds året, hvor så hvor så høylagt og hvor så hatt hevige Guds året, at her ganger 611 for ferie på i. Og det er tre versene som som handler om det at til hvert år vi skulle leve av, ikke bare setningen og tanken, men hvert år, at det og King James det ender til ikke akkurat lykke, tror jeg ferie, men ikke i Bibelen, så det Victor og Tommen Aleksandersk i Bibelen, men i tekstus og sektus det lykke. Og her sier du etter 16:11, og til det King James Bibelen, hun ta fullkomna omboje av tekstus og sektus, av Benjaim masoretiska gamla testaments teksten. Nutjo mercher amologi, Holy Bible nutjo, King James nutjo, 611 nutjo, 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 nutjo. Nu snart tjumma så tålene, där måste du bara täcka dig av, då du sväckor så blir du bara sväckor, lägger inte pett i ute. Du spottar all årsdag där klotte. 555 Hitler, 666 antikrist, 666 fullkomnan. Det är, och vad du kvärt? Jesus Kristus av griskon. Jeg vil ikke skrive grikst, men Jesus Kristus pluss at du talvir at de griske bøkstene, hva skal du være? Det var 808 trus. Nå, 808 furs, man jeg. Jesus taler 808 furs. Han kommer her Nutsbyrjan, tusenarruidje. Så du, her er Trongdartugin. Trongdartugin. Holocaust, Hitler. Her er så attan av Trongdartugina. Så kommer Nutsbyrjan. Nutsbyrjan til her byrjar tusenarruidje. Jesus kom nattur. Ta til liut, så kommer evanløidje. Nutsu, nutsu, nutsu. King James Bibelen, hun kommer å være i jøknen. Trongdartugina, fullkomnan, nødjabyrjan og inn i evnløygan. Til hun er simpel en Guds år. Det nytter ikke til at du først har en griske og hebraiske Bibel, du først lyser henne. Nei, du hever King James og en skån, og du hever søren dansen finner King James og førskån, skal jeg bare fortelle der. Og du dummer ikke om hitt ut da vet du vel. Og veist du hva, jeg har hørt at Guds navn og hebraiskon til veist Jehova. Tal vi jo at hui. Under et lov. Hvor er det? Fægeren sonen har leie anden, trutje personer. Dutt. Trutje personer. Jesus Kristus, 808 furs. Hvor er det? Så han den fullkomne maveren som døye og røys oppadur og færen himmels. Tøyer han kommet iver og i, du veist han døye, men røys oppadur, han sikra i. Han kom herfra iver her til.
Så hatt er hans hotel, 1884. Det er det bare. Og så kommer avlogen 1995. Halleluja. Sørst du? Er ikke fantastisk? Jeg heldig du skulle ha døylet. Jeg elsker jeg til. 16 ganger opp i 176, 11 verger. Til 176 vers i Salmon til Nujan. 16 opp i te er 11. 16 er 11. Deuteronomy 8, 3, Matteus 4, 4, Lukas 4, 4, 16, 11. Bare frem av alt og klotte, gjør så vel. Det som vi måtte vi ta i til seg om at tar krekva versene til til at tar jeg sier det stå inn i ui, men det det ikke det, men til at tar lette teksten køyre bare bare sørst du, og ta i der gjerne til, tar man og sette ut i engstelen til høymen at ta i der er kommet her til, til å ha enskar nekvar enskar bubler gjørst nekvar enn svar. Ta blir det verre suttja om du gjørs nekka vi versene og hver deg enda og alt det til og nu hever det bare en sånn strik i middelen versen, ja en strik og lydet til vi så inn av en lydet strik her men tar du så fjernet der akkurat ut og så blir det mer flautende og så blir det bare en latt gløyende suppa som du bare jonglerer vi og stytter og gjør akkurat som du vil vi, du vet. Og stegn for det tar du hevet opp hendermåten. Så hatta vers 18, hatta vers 19, du har til ender her, og paragrafskifte, og innrykk. Ender her, paragrafskifte, innrykk. Så du tevet av verre, hette her King James for 1611, sørst du? Verselig ut paragrafskifte, innrykk. Gamla danska. Gamla danska. Akra loika. Paragrafskifte, nior, inrik, og så åttvers. Det blir skjønligere til, nemmer jeg fylgja vi, nemmer jeg at etterkanna, og halda du skakmat, fylgja vitt du. Det er nødvendig bøyblen her, man legger ikke ui årene, det skal bara vara allt bara mer flautande. Och bara, ja, men då har man väl det här. Det är nämnt att läsa. Så läser du att det är bara akkurat som töjar och dömmande att tänk. Det är korbar som töjar. Ja. Och vad ska det enda vi? Det enda vi tror jag faktiskt inte älskar året. Och faktiskt jävligt runt faktiskt att läsa biblarna. Och stämmer för att ta det er på händamattan. Ta märker du när det är höjlagt vid dig. Det är det också nu. Det är den automaten. Hette den maten man har gjort fra Arne Reformasjonene. Da kristendommen kom fram og ljøse og opp på Iverborg, ordentligene. At den Reformasjonene hadde vært. Så da var det på enda maten. Hette den rette. Hette kan man halte rokkenskap vi og fylja vi og etterkanna. Hette er i ordene. Og det er grunden til at her tar teka verstølene ut om teksten og letta teksten køyra som øyna suppo til tog satan stender at han fyrir her til han som vil slappa for purra til høyla skal så gjerra av skal garantera at du kan til at henda en bøybel nir hette heter annars en dals bøybel og Viktors bøybel fyrla søytene til fyrra knapplega få 1000 bøyn og så fyrra det skrujande. Så för att det bara ankrar vi. Istället för händan vi är bara nällt nyur, hette det, färdigt. Utan till att man lukar funpussar, 2 komma av kvar är sju och bubbubbub. Här är en stävföljde, rätt hatta. Ta man görs till att ta in och komma ut ganska 3 utgav så blir hon pofrui perfekt. Akkurat som att den här. Händan var inte pofrui perfekt, första utgav. Hon måtte göra 4 rönlesingar och skurganer kan man säga arma kom här till säger jag inte nu tror jag arma kom här till processen tar väl så sån var du att det blev allt sett vi hand och det var en lång process det kom fullt av fel och vi bär och printingen men tablet så ändliga fullkomliga rönt och säger jag inte nu tror det som man häver det heter hon säger jag inte nu tror utgåva, alltså edition av 611 bibeln. Och det är den samma bibeln.
Ja. Og til det som kommer hendt av hesare. Første utgave, hun som 1611, første utgave. Men så kommer det vårt neste utgave, nekla luttelige rettinger her, og så verer det knappt igjen her, ferdig.